Fy faen, ass. Men det sånn som, for dere, Oliver og Henrik, da, det sånn her, har dere sånn her, ok, jeg må poste faste tidspunkt hver dag, eller det... Jeg nok mer gæren i huet enn Henrik på det. Ja, okay. Jeg har jo blitt veldig brødskarret på det. Klink! Ja, klink gæren i huet. Det har jo vært hele veien, og det liksom sånn, noe når man er så vant, da, og man tenker, det er jo synd å si, man må tenke at man vil gjerne ha 100.000 visninger om dagen. Ja. Og man, når man da har en dårlig dag, hvor plutselig en video floppa, da går man for meg. Det har gjort mange noe teit i kjeller, da. Ja, ja. Tenkte at nå er jeg den mest urelevante personen i hele Norge. Ja, ja. Jeg går på gata nå, så det er jo ingen som ser min vei, i hvert fall. Nei, ja. Så man blir jo litt sånn skadet av å konstant ha høye views, og jakte etter høye views, da. Ja. Og det har man jo absolutt merket, og man plutselig når de får faen med Henrik Schatvedt i ryggen der, så begynner å få inn en del følgere, og begynner å skape litt press bak, så er det ikke rart å bli litt gæren. Ja. Sier litt, han kom jo over et kjærlighetssorgen av å få likes. Ja, det er jo den mest usunne formen, det var sånn der, og mange andre som elsker meg, men ikke hun jeg ville skal elske meg. Men det er... Prat fra hjertet nå, ja, Schatvedt. Ja, fy fader. Men det var... Men jeg tror ikke jeg liker... Vi snakker jo mye om TikTok og sånn mellom oss, bare sånn hvordan man, i forhold til videoer og sånne ting, men jeg tror ikke, jeg har ikke noen sånn fast tidspunkt og sånne ting, jeg tror jeg bare, jeg lager litt videoer, og så har jeg bare liggende, og så legger jeg det ut liksom, og renner liksom, men jeg prøver å holde meg til sånn en om dagen, men det er forskjellen på meg og Oliver i hvert fall, og men egentlig, men det er jo da det funker, ja. Når man er konsis, ja. Så, nå har jo Henrik hatt en stigning siden april, ikke sant, og fortsetter den. Og jeg hadde en stigning fra desember til, hva var det? Januar? Ja, det var en stund. Ja, ja. Og så, men så begynner vi med det her, og da blir det mindre tid da, og ikke like konsist, og så dabler det av. Selv om noen videoer gjør det bra. Jeg tror det er en forskjell også for at, jeg tror grunnen til at du kan, altså, ja, heldigvis for mindre, at det er lettere, er at de to lager jo, de er kjempeflinke på liksom, på klippet, og de tekster videoene sine, og det er masse jobb bak de. Alle videoene mine er bare ræl, hvor jeg tar opp kamera, setter den fra meg, så gjør jeg et eller annet til liksom... Det tar meg 30 sekunder å filme, 30 sekunder å legge ut. Ja, ja, ja. De sitter jo og filmer inn på nett og redigerer og hele pakka. Jeg har jo en TikTok-video hvor jeg sykler etter Spargran. Ja. Plutselig jo for meg hele dagen på det. Ja, ja. Det gikk jo viralt heldigvis, men er det verdt det da? Bare for å møte en del Spargran-mann. Det er forskjell på content, hvor lang tid det tar da, så derfor jeg bare etablert meg at bare sånn... Jeg kan ingenting teknisk. Jeg kan bare filme og legge ut det jeg har lagt ut, liksom. Mm. Ja. Og det er nok det lureste, og det gjør det jo mer overskudd til å lage mer. Mm. Og jeg merker at jeg prøver å lage litt lavterskel. Jeg lagde jo også en sånn der stitch på han som meldte at det var 40 kilo damene. Ja. Og så sa jeg bare, I got you bro, la meg vise deg best stedene. Så var bilder med på ekstra lekeland, barnehage, og sånn. Så de går jo superviralt, så det kan være så enkelt på en måte. Ja. Mm. Men sånn som, jeg bare synes det, altså, det er sånn her, så hvis man poster hver dag klokka 4 da, ja. Er det liksom fine tidspunkt, samme tidspunkt hver dag å poste det på? Jeg har hørt at tidspunkt har ingenting å si. Ingenting å si, for da sier du poster klokka 8 på morgenen, så blir de pushet klokka 12 på, i lunsj da, for eksempel. Ja. Sånn tids, det er i hvert fall det jeg har hørt fra folk som... Men videoer kan jo også bli populære etter flere uker, ikke sant? Ja. Du kan slå an, du kan ligge på profilen din i en uke, også, eller en måned, og så kommer den bare opp. Det er noen som 4 liker den, eller 4 lagrer den, og så da kommer den på For You-pagen til flere, og blir vist, og så får den en ny boost. Det er dritvanskelig å forstå TikTok, ja. Altså det er umulig å liksom, ja, men det skjønner jeg. Altså, jeg sitter og, du har sånn, på siden din så er det noe som heter sånn analyseverktøy, eller sånn skapeportaler, hvor du kan se sånn, når følgerne dine er mest aktive, og sånne ting. Og jeg prøver liksom, en stund så prøvde jeg å forholde meg til det da, ikke si noe, det, nå er de aktive klokken 10 på kvelden, da ligger jeg da. Og så søker jeg, det har jo ingenting for seg. Altså det er bare, så det er bare gitt opp å prøve å forstå det. Ja. Ja, jeg tror man kommer lengre med det, for da slipper man å sitte og stresse med, ja faen, klokken er 10 på 10, nå er det 10 minutter til, man må være ute, og så bare drit i det. Ja, ok. Ja. Mm.